We're ready to start. Det dunket alt som noe drikkevalg å være nå. Jeg fikk lyst til å gjøre det, men jeg synes det er for salg. Der går han! Åh! Satan, da dunket gutter! Ja! Ja! Hun må særlig lurt oss. Lurt oss hele gjeng! Jeg går på film nå. Jævla bra! Sykt bra! Aron, vet du hva du gjorde? Aron, vet du hva du gjorde? Ballen var oppe på verandraen. I stuevinduet. Ned derifra igjen. Via gelendret deres og hele pakka. Kom bil? Ja, kom bil. Nå har du skutt eiendommen deres vekk, Aron. Dårlig skudd. Så jeg skal stoppe han nå, trykker jeg bare rekk, og så er det bare å trykke rekk på nytt igjen. Sverre, hans røde øyne. Den går du har skrekket der her. Åh, den har vi!